I ett år så har Erlend og Steini sittet I en bitte liten hybel her I Oslo og klippet og limt på gamle opptak de har gjort av hverandre siden de var bitte små. Og de har laget musikkvideoklassikere som Hello Carousel og Inte brenn dine hender. Og Solveig har vært så heldig å komme inn I det aller helligste, nemlig Slå på ringstudio. Nå står jeg utenfor hjemmet til Stein Johan Grieg Halvorsen, bedre kjent som Steinjo I Slå på ring. Og vi har vært så heldige at vi får lov til å være med I kulissene I Slå på ring I dag. Hei! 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 Får jeg komme inn, eller? Vær så god. Bare stig på. Tusen takk. Ja, her studio. Mm, så sitter vi og gjør alle studiostikkene. Og dette jo stua di. Det stua mi, ja. Hei. Sånn. Har du laget det selv? Den har vi laget selv. Nei, laget helt selv. Rød saft. Det da standard. Ok, får jeg høre lyden I myggen? Ja, hallo. 1, 2. Da går kamera. Kamera går. Kommer du? Jeg kommer, jeg skal bare prøve de nye greiene jeg kjøpte. 1, 2, 3. Hei sånn! Velkommen til Slå på ring! Velkommen til Slå på ring, ja! Du sitter litt rolig nå. Nei. Ja, og her det musikkstudio og redigeringsstudio. Her sitter dere og kukulurer. Mm. Så her lager dere all musikken igjen. Her lager vi musikken. På soverommet ditt, sier vi da. Der ligger jeg og sover. Ja. Eller annet sover. Mens hjemme hos deg så det helt ryddig. Jeg går hjemme, og det fint. I need some tapping, I don't need any phone calls. Du lager all musikken selv? Det gjør vi. Ja. Spiller jævlig keyboard, sitter jævlig med gitar, og så jammer vi litt. Ja. Kommer på en del ideer sånn. Dere må høre den nye låta vår. Ja. Det en sånn Eros Ramazzotti. Ja. Men vi synes ikke egentlig at den så veldig kul. Kan vise litt av det da. Det var helt krise da, for det var jo pøsende regnet ute, og det var dagen før vi skulle levere showet. Ja. Jeg tror vi kan si her og nå at vi ikke kommer til å bruke den. At dere krangler om hvem som skal være hvem, liksom. Altså, sånn. Det har aldri skjedd. Ikke? Det har ikke det. Vi har aldri kranglet om noen ting så lenge vi har hatt omslåpning. Har dere mer potetgull? Nei, det har vi ikke. Ja, det kan jeg nesten fortelle om, for jeg dro faktisk med potetgullmannen opp I slalombakken I Trivannskleiva. Og han skulle kjøre ned I Trivannskleiva. Og Erland har på I 2 timer med å dresse meg opp med 5000 potetgullposer. Jeg skulle sitte I bakken og rope potetgullmannen, hvor du? Så kommer Stein og han kjørende da, og faller med en gang. 1 minutt I bakken, han så ingenting, og all potetgull spritte ut. Og 6 år gamle. Og vi bodde I samme gård, og gått på samme skole, jobbet I samme musikkforretning, og ja, vokste opp sammen. Og så fikk jeg et videokamera når jeg var 13 år. Det var spennende. Og nå har vi kanskje 250 taper med rare innslag. Situasjonen har blivit helt katastrofal. Var har det blivit av den gamla 100-lappen? Det taket her har vi brukt mye. Dette I Grønnegate. Her har vi gjort både rappen, Inte brenn dine hender. Ja, og den Spirits of Champagne. Det jo mange naboer som synes dere ufattelig rare. Du har fått utrolig mye klager, da. Hva har du det? Det bråker litt, da. Når vi skal synge låtene om natten. Særlig når Erlend skal synge, for han skriker sånn høyt. Bare holder du den, så skal jeg ta selene over ryggen din. Tusen takk for at jeg har fått lov til å være med dere. Ja, bare hyggelig da. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Det var en fornøyelse. Bra.